låter, to nye bandmedlemmer og kanskje noen nye triks, inntok Low Frequency Tupa Studio i Bergen for første gang for å spille inn nytt album. BSTV tok turen innom for å finne ut av hva fansen har å se frem til. Vi er i øvingslokalet og bare lager musikk sammen da. Og det har vært en ny og spennende måte for meg og Linn å jobbe på. Samtidig som den måten som vi har vært vant med å jobbe på fra før, har vi kunnet blande inn sammen med deg. Så det blir et sånt fint samarbeid hvor vår metode og deres metode møtes. Før vi gikk studier så skulle vi liksom lage psykedelia og jammer. Og... Ja. Men nå har det ikke blitt det. Det har egentlig blitt mye låter. Va? Mm. Og så har man brukt mye mer vokal enn før. Alle synger. Alle synger. Vi funker veldig bra sammen, alle sammen, og det er ikke noen særlig fokus på at vi er mye yngre og nyere. Det er liksom mer fordelt, liksom. Ja. Det kommer med kjempebra ting, og, men som samtidig kan føyes inn i det vi vil ha, da. Mm. Det er mye tangenter da, på platen og sånn, som ikke er mulig å gjøre for en person da, på en måte live. Vi snakker om å fordele det bedre, pluss at hun spiller trompet og hun spiller bra gitar, som også er en del av platene, som er mye bedre for om detaljer og sånn nå, når det er flere. Jeg har jo alltid en del elementer som bare er low frequency sound, uten at det er noe så spesielt jeg kan tenke. Det er jo et hår som er fornåttet. Uansett hvordan vi vrir og vrenger på det, så det, det høres det ut som... Vi er ikke bedre enn det, men vi er alltid oppsliggere.